Ja, takk, kjære landsmøte, dirigenter. Tydeligvis så er det noen fordeler med å være litt stor, da, i og med at opplendingene fikk sin tredje taler her nå. Yes! Oppland Senterpartiet hadde fremmet en resolusjon om å satse på lærlingene. Den ble ikke tatt med eller prioritert, men oss forventer at sentralstyret tek til seg alle resolusjoner som går på nettopp det her med skole i sitt videre arbeid. Det er veldig viktig. Med utgangspunkt i resolusjonen sats på lærlingene fra Oppland Senterpartiet, så vil det naturlig nok da reise debatten omkring lærlinger i Norge, og for det. Det er på tide med konkrete tiltak. Konkrete tiltak for lærlinger i Norge. Hos har i dag tall fra 2030, så viser det at 3 av 10 elever på yrkesfag står uten lærlingeplass etter 2 års skolegang. I tillegg så ser vi at 37% har lærlingplass umiddelbart etter skoletida. Og 29% gikk videre til allmenn påbygging. Men nok om tall. Her er det harde fakta. For mange elever fra yrkesfag står i dag uten lærlingplass. For mange elever fra yrkesfag tek en tung omvei om allmennfaglig påbygging, og for mange elever fra yrkesfag dropper i dag ut ifra opplæringssystemet. Den rød-grønne regjeringen vedtok for snart 2 år siden rett til påbygging etter fagbrev. Og den rød-grønne regjeringen vedtok samtidig at elevene kunne skifte mellom skole og bedrift i opplæringsløpet, såkalte vekslingsmodellen. Men det skjer ingenting, kunnskapsminister. Kunnskapsminister Isaksen, can you hear me? Du plikter å følge Stortingets vedtak. Men da må det penger på bordet, og fylkeskommunens forventninger må være klare. Oppland Senterparti krever at noe snart skjer. De her ungdommene, som ikke lenger er elever, faller mellom alt for mange stoler i et krevende arbeidsmarked, der de her ungdommene skal søke og finne arbeid selv. Og læreplass. En lærlingbank som også er foreslått innført vil lette på ganske mange av de her utfordringene som gjør at nettopp ganske mange lærlinger dett ut ifra opplæringssystemet. Halvt minutt. I tillegg så mener vi at det er viktig at lærlingene opprettholdes sin elevstatus. Til motsetning til det i dag. Samarbeidet mellom skole, bedrift, opplæringskontor og lærlingen selv er en viktig selvfølge. Så Senterpartiet trenger å vise styrke når det kommer til det her om å være på lag med yrkesfagelevene. Det er oss som står opp for at det også i fremtiden skal utdannes elever innenfor yrkesfag, fordi at oss vet det, at landet ikke kan bygges kun på akademikere og utenlandske gjestarbeidere, men oss trenger våre egne til å brygge grunnmuren. Takk for meg. Du har pådratt deg en replikk fra nummer 106, Lise Marie Sommerstad. Kjære landsmøte. Det prates veldig pent om at vi må ha flere lærlingplasser, og flere lærlinger må ut i faktisk lærlingjobb. Men er lærlingene noe attraktive for firmaene? Den tiden jeg har gått i lære, som er 2 av 3,5 år, har jeg sett 4 lærlinger komme og gå, fordi de ikke kommer seg opp om morgenen, ikke er interessert i faget sitt, fordi de har blitt henvist i helt feil linje, og fordi de rett og slett ikke kan det de skal gjennom den videregående skolen. Før vi maser mer om flere lærlingplasser, så må vi også ta inn at kanskje ikke skoleverket er det det burde være, og at vi burde se mer på mer praksis og en bedre rådgivningstjeneste først og fremst. Svareplikk. Ja, og det er nettopp derfor oss ønsker en såkalt læringbank, det er at elevene tidligere kan se og velge riktig hvilken type linjer de skal ta for å utdanne seg. Ja. I tillegg så må vi også stille krav til det offentlige med å ta inn i hvert fall 2 per 1000 innbyggere som lærlinger. Det er også et viktig sjøfølge. Yes. Da er det nummer 56, Olav Grøtting, deretter nummer 230, Marte Løvik.